Hvor langt har vi kommet nå, Veronica Simone Fjell? Nå er vi på sesong 2, episode 10. Hei! Og vet du hva? Jeg skal starte denne sesong 10, altså sesong 9, nei, unnskyld, sorry. Det gikk bra i 20 sekunder. Jeg skulle prøve, unnskyld, episode 9. 20 sekunder holdt det. Du, hør nå, episode 9 så anmeldte jeg deg, sant? Jeg sa det, hør, du kom jo med en trussel og sånn. Men kanskje jeg fortjente det litt. Hæ? Ja. Fordi at nå i episode 10 skal jeg si noe til deg. Okay. Jeg tror på deg. Okay. Jeg tror at du var i våpenatelieret. Jeg klarer ikke å si, sorry, jeg klarer ikke å si riktig ord. Hva heter det? Luftvernatelieret. Ja, luftvernatelieret. Og at du var i Bardufoss. Jeg tror at du ble sparket av hesten. Grunnen til at jeg sier det nå er fordi at jeg ser at du synes at det var ubehagelig at jeg ikke trodde på deg. Ikke ubehagelig, det var ufint. Ja, for dette har betydd mye for deg, spesielt det med forsvaret. Blant annet. Og grunnen til at jeg ikke... Og den hesten også, jeg var veldig glad i den hesten. Ja, hva vet du, jeg? Selv om jeg måtte skyte den etter han spente meg. Ja, ser du, det er jo ikke løy jeg av og til begynner å tvile på deg, for du kommer alltid med en sånn morsom... Klar, jeg skjøyte han ikke. Nei. Ja, men du har jo vært luft. Jeg hengte han. Poenget er at... når du er komiker, som du er, så kan det jo hende da at du framstår ironisk eller distansert, at liksom selv om det du sier er sant, så kan folk oppfatte det som usant. Vil det da si at, for eksempel i episode 8, så snakket vi jo om menns mentale helse og frykt, og jeg kom med mine ting som jeg har begynt å slite litt med. Trodde du meg på det? 100%. Hvorfor trodde du meg på det? Nei, for da... Ville ikke det vært naturlig for meg som komiker å køtte med? Aldri. Fordi at da var du... Nei, men jeg kan køtte at jeg ble sparket av en hest og var i våpenatelieret mitt. Det har jo med innpakning å gjøre. Hva det er du forventer? Vi hadde jo snakket litt om at vi skulle snakke litt om dette med menns psykiske helse før episode 8. Her bare går vi rett inn på episode 9 og begynner bare å fable, og du forteller om noe snøpikk. Du sier liksom pikkhøyde med snø. Altså, alt er liksom pakket inn som humor. Og da kan det jo være at din historie blir vanskeligere for meg å tro på. Fordi han er så morsom. Men se ut da, er det ikke en pikkhøyde snø ute? Ja, nå er vi jo altså på episode 10. Jeg vet jo ikke helt hva slags snø der er ute da, for den er forhåndsinnspilt. Kjære venn og poddkollega, vi spiller inn 2 episoder på en gang som regel. Så nå trenger vi ikke snakke mer om snø. Nei. Men jeg kom i alle fall med en uforbeholden... Jeg synes det er vanskelig, men altså, jeg vet ikke om jeg kan beklage det heller, men jeg... Så han er ikke så uforbeholden da, som han tror... Du, fra nå må du veie dine ord. Det du må la deg gå et lite verv. Verv? Det er svensk for runde. Ok. Men jeg holder på å prøve å si til deg at jeg synes det var synd at du ble lei deg, for det var det du ble. Jeg ble indignert, skuffet, såret, lei, lett deprimert, tungsindig og forbannet. Ja, og forbannet, ja. Du ble det? Jeg ble det. Ok, men det er en følelse jeg liker. Ja. Så, du er flink å få frem den. Men det synes jeg var kjipt. Så sorry. Okay. Sorry, kompis. Ja. Jeg tror på deg. Ikke kompis meg. Jeg kompiser deg nå. Sorry. Kompiser deg? Ja. Jeg føler at sorry, det er ikke så gale som jeg beklager. Nei, men sorry. Hvorfor sier vi sorry? Kanskje bare si unnskyld, liksom? Hvorfor, men med en gang du snakker engelsk, så blir det... Hvis jeg hadde sagt til deg, I love you, hadde det betytt like mye som jeg sagt, vet du hva, Veronica, jeg elsker deg. Nei, det betyr mer når du sier det på norsk. Ja, så hvorfor sier du sorry da? Nettopp derfor, fordi at... Du mener det egentlig ikke? Jo, jeg mener det, men jeg synes ikke det er så alvorlig at jeg må si unnskyld Hans Morten Hansen. Nei, men sorry kan du si. Hva betyr sorry på engelsk da? Det betyr sorry, mate. Det er sånn sorry, kompis. Altså, Men hva ordet sorry, hva betyr det? Det betyr unnskyld. Ja, så... Men det pakkes inn på en annen måte. Og det er jo akkurat den innpakningen her som er greia. Hadde jeg kødda med deg når du åpnet deg om din mentale sperring av og til når du skal ut på scenen nå, hadde jeg begynt å kødda med det, så hadde jo jeg måtte ha sagt unnskyld, uforbeholdt. Ok, så, men akkurat dette her... Hvis jeg sier unnskyldigen, og sier det på tysk til deg, hva betydning er det? Nei, da er du jo morsom igjen, sant? Ok. Nei, men ok, sorry.
Er det ikke godt nok? Det er ikke godt nok. Skal du tvinge meg til å si unnskyld? Var det så alvorlig? Jeg vet ikke, sitter langt inne. Ja, men du, den gangen i vår relasjon... Men det har ikke med graden av noe som helst å gjøre. Men hvis du sier, nå skal jeg komme med en uforbeholden... Ja, det var feil sagt. Sorry. Så er det ok. Ok, men betyr det mye hvis jeg sier unnskyld? Selvfølgelig betyr det veldig mye for meg. Unnskyld, Hans Morten. Men det også da? Ja, jeg gjør det. Ok. Unnskyld. Ja, greit. Hvis det betyr mye for det deg... Det er i orden, Veronica. Fantastisk. Mm. Og jeg gleder meg til meg og deg skal sitte sammen og se på fotoalbum, og du skal vise meg at du var i forsvaret. You bet your ass. For du var der i 26 år. 26 år. Ja, det er helt rått. Ja. Takk. Jo, vær så god. For det er jo virkelig kult. Men jeg er jo men, spørsmålet, vi skal se på disse fotoalbumene, vil du sitte i sofaen hjemme på Håksund, eller på fjellet? I hvert fall ikke den som du satt i når du var alene her i påsken. Nei. Den stolen. Men du vet jo ikke om jeg var hjemme, eller på hytta, eller nei, i Håksund, eller på Kolbotn. Men du bor i Kolbotn? På Kolbotn, ja. Ja. Og jeg gleder meg uansett å møtes, men det blir ikke der. Det kommer til å bli her, i Stavanger. Ja. Du kan komme hjem til meg. Så lenge det ikke er det som dere var i påsken, så er det ett faens fest. Å, herregud, er vi tilbake nå? Men var dere på hytta, eller hvor var dere henne? Ja, vi var på hytta, da, ja. Da måtte den slamsuka sitte på den. Overalt, ja, riktig, det var det jeg tenkte meg. Minus i alpinbakken. Lett sædskade av hytta selges. På Stavkjern. Ja, det er litt vidt når du har for eksempel sånn som, hvis du har ubehandlet tregolv. Det er det der. Ja. Men jeg vet ikke hvordan du holder på med det der kjøttgeværet ditt. Men det treffes som regel point on, holdt jeg på å si. Okay. Point of no return. Jeg har lyst til noe nå. Jeg vet at, nå kommer det et skudd i mørket. Ja. Om du har lyst til å snakke om litt dilemmas. Yes! Og ta opp dilemmas som folk har sendt inn til oss. Yes! Yes! Det har de gjort, og det har de gjort i to omganger. Men forrige omgang så ble det ikke. Så nå må vi gjøre det. Ja. Skal vi ta de eldste først da? Ja, men jeg tar ikke de fra gammelt av. Jeg sa det faktisk i story at vi må ta de nye nå. Ja, du la den story til det. Ja, og så spør jeg, og så får jeg også. Ok, er det nå vi kommer? Første, spytter jeg på meg selv. Første dilemma. Dilemma! det er så bra med godkjent. Denne går til deg. Altid. Da spytter jeg på meg selv en gang. Jeg gjør det du gjør, for du er jo influencer. Smartarm. Altid si hva du tenker, eller aldri si hva du mener. Det er liksom meg og deg det. Du sier jo hva var det første? Dette kommer til å bli en lang dilemma-episode. Altid si hva du tenker. Det er det du gjør. Eller aldri si hva du mener. Det er det du gjør. Hæ? Jeg sier jo hva jeg mener. Ja, ja, men du sier ikke alltid det du tenker. Eller men, du har egentlig tenkt noe, og så skal du prøve å si det, så blir det bare feil. Nei? Nei. Du kan ikke si det, da undergraver du jo meg. Jeg kan si det, jeg kommer til å si unnskyld til deg senere. Unnskyld? Skal du si det på jærsk? Unnskyld. Skal du si det på tysk? Unnskyld, tingen! Aber deine Schwester ist gemördet. Ah, warum? Det, hva var dilemma? Altid si hva du tenker, eller aldri mener det du sier? Aldri si hva du mener, eller alltid si hva du tenker. Altså det er jo enten å holde helt kjeft, ja. Eller alltid si noe. Uten filter liksom. Bare det du tenker, sier du. Ja, det gjør du. Hva tenker du nå? Si det. Jeg tenker det gjør du, tenker jeg. Nei, du tenkte noe annet. Nei, det var det jeg tenkte. Du tenkte noe stygt? Om meg? Overhovedet ikke. Men du sier jo ting hele veien. Ja. Og du kan påstå at du har tenkt, men jeg vil påstå at det er ikke alltid. Jeg, selv om jeg faktisk kan ha en grad av konfliktsky, faktisk, så vil jeg aldri kunne gå med på at jeg aldri kan si hva jeg mener. Nei. Og jeg er veldig glad for eksempel denne situasjonen da, med at du har blitt såret og forbannet på at jeg ikke trodde på deg. Ser du da i tåret i en øye? Ja, men det var så viktig at jeg klarte å hale ut av deg det greiene, for jeg måtte jo hale det litt ut av deg. Du var litt mutt. Og så bare, hva har jeg gjort? Og så måtte jeg hale det litt. Ja. Og nå skjønner jeg det. Ja. Og derfor så sier jeg unnskyld. Nei, ja, det sa du faktisk ikke. Jeg, så, sorry, men nå sier jeg unnskyld. Når jeg fikk tenkt meg om og snakket og hatt dialog, det er jo det som er gøy kommunikasjon. Ja. Kommunikasjon og dialog er løsningen på de aller fleste problemer. Ja, og meg og deg har mange sammen. Men, hva er mange? Problemer. Ja. Som konflikter. Jeg må løse. Ja. Ja. Men det som er kult med oss, nå får jeg sagt det også, denne podcasten, ja. Den er veldig, veldig unik. Ja. For vi er
Altså, kan noen fortelle meg hva andre podcaster i Norge som har mann og dame som podcastere, som ikke er i en relasjon? Du har liksom Katrine Størland og ekte mann og sånn. Men meg og deg er jo i en relasjon. Jo, men sånn kjærest. Det har du snakket om tidligere. At ja. Men vi er ikke gift, og vi er ikke kjærester, og vi er ikke venner. Nei. Så liksom... Er ikke det heller? Vil du være venn med meg nå når jeg har vært så stygge med deg? Ja, men jeg føler at nå får jeg muligheten til å prøve å tilgi en venn som har såret meg. Ja? Du har vel tilgitt meg allerede? Nå får jeg mulighet til å prøve å tilgi en venn som har såret meg. Så det tar litt tid. Hva er det du ikke skjønner i den Nei, setningen? Nei, jeg bare vil at du skal tilgi meg nå. Ja, det er ikke så lett. Men jeg har jo sagt unnskyld. Ja, og dermed skal alt være greit. Det er ikke sånn det virker i den virkelige verden. Faktisk litt. Nei, faktisk ikke. Ja, men hva betyr det unnskyld da? Du må mene det. Jeg gjorde jo det. Ja, og med en gang du sier unnskyld, så det kan godt være at du er ferdig med ting. Jeg trenger ikke være ferdig med ting. Det er ikke sånn at jeg er ferdig. Jeg må bearbeide, jeg må ha tid, jeg må la dette få synke inn, jeg må få jobbe litt med det. Så kan det godt være at jeg tilgir deg 100%. Så bra. Mest sannsynlig kommer jeg til å gjøre det. For jeg har også sagt unnskyld, men jeg også kommer til å bearbeide dette etterpå. At du har sagt unnskyld faktisk, Nei, ikke bare sorry. Nei, hvordan det på en måte utviklet seg det greiene, ja. Som jeg bare trodde var morsomt, ja. Og som ikke var det. Ja, sant? Men sånn er det med komikere. Det er ikke ja. Alt vi tror er morsomt, som Nei. Andre trenger synes det er morsomt. Og det er veldig utfordrende å være komiker, fordi du alltid lever i en viss risiko for å ikke bli tatt seriøst når du har noe seriøst å snakke om. Nettopp. Så vil du tro når du prøver å være løgn. Nettopp? Ja. Men der er du inne på kjernen. Jeg hadde en kompis og en kollega som drukna jeg, for folk trodde han køtte han, og han sa, jeg klarer ikke å svumme. Ja. Så drukna han. Men sant, dette er jo tull. Og det er derfor det blir vanskelig for meg. For nå satt jeg her helt på kniveggen og tenkte sånn, herregud, har han en fyr som man kjenner som drukner, og så var det bare tull. Ja, men han drukner bare litt. Ja, ok. Og den hesten skjøy du ikke, du hang han. Ja. Det er jo løye for meg å være i dette jævla universet med deg. Men fortsatt så vil jeg si hva jeg tenker. Ja, faktisk. Jeg også vil fortsatt si hva jeg tenker, og jeg mener det jeg sier. Nydelig, takk. Ja. Ditto, det kan du være alltid trygge på hos meg. Ditto er kanskje noe av det verste ordet jeg vet om. Er det sant? For det er sånn, jeg elsker deg, ditto. Nei, det sier jeg ikke. Nei, men jeg har heller aldri sagt at jeg elsker deg, så du trenger ikke si ditto. Nei, men det er jo enkelte ting. Men jeg har jo opplevd det at jeg kan komme og uttrykke mine følelser for et annet menneske, så får du ditto til svar. Det er omtrent som å si sorry når ja. Du skal si unnskyld. Å ja, ok. Men der sier ikke jeg ditto. Men andre ting sånn, faen, har jeg det gøy, ditto! Jeg var helt en stol, fordi jeg kjente jeg begynte å sovne. Jeg sovnet, nei, jeg sovnet i foten, i den friske. Jeg også har jo en skade i venstre fot. Åreknuder heter det. Men nå skal jeg ikke tulle meg. Nå kødder du med det igjen. Men det er lov å kødde med det selv om jeg tror på det. Det er faktisk, hvis ikke det er lov å kødde med det. Grunnen til at man havnet i den konflikten var at du kødde med et problem som jeg la frem for deg. Ja, var det en konflikt? Synes du det? Neste dilemma, for ja, neste faktisk. Dilemma, før jeg faen klikker i vinkel her. Ja. Oi, her. Ok. Du utfordrer deg til å snakke om hvordan man vet man er i overgangsalderen når man bruker hormonprevensjon. Det var ikke et dilemma dette her. Jo, det kan jeg svare på. Når er det trygt... For det spørsmålet var rettet til meg, var det ikke det? Nei, når er det trygt å fjerne p-stav uten å bli gravid? Hæ? Står ingenting om det noe sted, og jeg har ikke lyst til å bli gravid som 50-åring. Og det er et tema som vil utfordre senior-influenceren, skriver. Skjønte vi noe av det? Jeg kan si, min erfaring med p-stav er jo at det fungerer egentlig veldig greit. I mitt tilfelle har det fungert kjempefint, for jeg har jo trødd den så langt opp i røya som det går an å få den. Og der er det veldig sjeldent, eller faktisk aldri folk på besøk. Og jeg har unngått å bli gravid, takket være både den p-staven. Vet du hva en p-stav er? Ja, jeg vet hva en p-stav er. Hvor er den henne? Pulestav. En pikk. Nei, du vet hva en p-stav er. Ja, jeg vet det. Det er en hormon... Hvor ligger den henne? I skjeden. Nei. I armen. Nei, jo, faktisk. Ja. Det er mange som legger den under huden. Ja, det er jo dumt å ha den ut på huden, ser jeg for meg. Fann, du har teipt på armen. En p-stav. Skal ikke den være under huden, da? Men sånn hormonprevensjon spiral, tenkte ja. Du på. Nei, det var det jeg tenkte på, ja. Ja, det er hormonspiral. Ja. Men p-stav er en sånn liten ting som du bare legger i under huden, da. Liksom. Under huden eller under huden? Ikke forhuden. Legger det. Men det hadde jo vært... Jeg hadde jo egentlig... Jeg har ganske mye forhud, egentlig. Å, har du? Uforholdsmessig mye forhud. Jeg skjønner ikke hva jeg skal med. Det kan bli litt råd av det.
kan gå litt galt. Ikke hvis du steller han. Eller, altså, altså, det jeg gjør da, at jeg drar han tilbake, og så teiper jeg han. Nei, jeg vil ikke høre det. Drar han tilbake med teip? Jeg fester han med teip, så ikke han skal bare henge og blaffe og samle... Har du teipbit oppe med buken? Hva type teip? Det neste dilemma. Elefantteip. Gaffateip. Ja, elefantteip. Du må gjøre gaffa. Du må tåle både vann og fuktighet og sopp. Er det det elektrikerne bruker, eller bruker de noe annet? De, da, jeg vet ikke om en elektriker som har brukt det i hvert fall. Elefantteip. Eller bruker de el-teip? De tåler varme, elefantteipen. Eller? For det er jo det, det som er... Det er flere dilemmaer. Jeg kan dessverre ikke hjelpe av vedkommende. Jeg synes det ikke var spesielt utfordrende for en mann og få spørsmål om hva ville du gjort hvis du ble gravid etter du var 50? Ja, nei, altså, jeg tenker at du må jo bare bruke sånn kondom. Sånn kondom? Er ikke det lurt? Jo. Hvorfor meg? Ok, nå kommer det et nytt dilemma her. Se inn i fremtiden eller endre fortiden? Se inn i fremtiden. Ja, enig. Jeg er veldig godt for det. Fortid er fortid. Ja. Ingen kan endre det som har skjedd. Det er liksom ferdig arbeid. Og det er på en måte... Men du kan trekke erfaringer av fortiden ja. Til å gjøre at fremtiden din forhåpentligvis unngår de feiler og tabbene du har gjort i fortiden. Ja. Og da ser du på en måte inn i fremtiden. Men så er det, jeg er helt enig. Jeg vil ikke endre fortiden. Alt som har skjedd med meg, det tenker jeg er en del av gamet. Ja. Men det som jeg synes er litt vanskelig, er jo at jeg kan få vite ting som jeg ikke har lyst til å vite. Om fremtiden? Ja, hvor tid jeg skal dø, det har jeg ikke lyst til å vite. Men det får du jo ikke vite. Ja, hvis du ser inn i fremtiden. Er det sånn du kan ringe et nummer og spørre, hvor tid skal jeg dø? Ja, det er jo et spørsmål her da. Er det sånn at du bare automatisk ser ting som skal skje? Nei. Altså, jeg vil for eksempel ikke vite hva meg og deg kommer til å snakke om 10 minutter fra nå, for da hadde jeg skjedd av meg. Altså, hvis jeg vet om 10 minutter hva meg kommer til å snakke om i denne podden, så hadde jeg ikke klart å holde på med. Jeg ville, som jeg da sa, jeg vet ikke om du fikk med deg noe av det, men at jeg ville brukt fortiden, til å opparbeide meg erfaringer og opplevelser som gjør at jeg på en måte kan se inn i fremtiden. At hvis jeg havner i en tilsvarende situasjon som jeg for eksempel kanskje har vært i fortiden, så kan jeg unngå den i... Eller jeg kan i hvert fall ikke... På en måte lære av han, og så kan jeg begrense skadeomfanget. Men jeg tror ikke det er det dilemma handler om. Jeg tror at det handler om å se inn i fremtiden, altså at du faktisk fysisk vet hva som skjer om 5 år. Ja, det har ikke jeg lyst til. Nei, jeg har ikke lyst til det. Da vil jeg heller endre fortiden min. Ville du det? Ja. Så ville jeg gått for 32 år i forsvaret i stedet for 26. Hva er det for? Jeg var stolt av å gjøre landet mitt en service. Men hvorfor akkurat 32 år kunne du ikke holdt på lenger? Jeg kunne holdt på lenger sikkert, men jeg tenker jeg gir meg med de 6 ekstra årene. Ja, ok, ja. Ja, så det er noe du angrer på at du ikke gjorde i fortiden, og det kunne vært digg å ha endret. Jeg har ikke angret på det før nå. Nei, åja. Men du har ikke fått dilemmaer før nå heller, så da var det jo vanskelig å... Ja, nei, men nå begynner du jo å snakke litt sånn som jeg tenker også, for jeg er jo litt sånn glad i nuet. Ja. Jeg er jo faktisk litt flink til det også. Det er jo veldig mange som sliter med mange tanker fordi at de ser for mye frem. Ja. Jeg gjør jo veldig lite der. Ja. Så selv om mor mi da var aldri så syk, så fikk jeg jo et sjokk den dagen hun døde. Mm. Men det er jeg jo glad for også, på en måte. Ja. At jeg ikke gikk rundt og hele veien var forberedt på det. Ja. Så da begynner jeg jo litt sånn... Jeg tenker mye på døden. Ja? Ja. Hvordan? Nei, jeg vet jo at han kommer, men jeg vil helst ikke være der når han kommer. Nei, for du vil jo ikke vite om det, sant? Nei, hvis du skulle sett inn i fremtiden, så hadde du visst det. Ja, det har jeg ikke lyst til. Nei. Nei, vet du hva? Jeg endrer meg nå. Ja. Jeg vil heller gjøre det der endre på 40 år. Jeg bare sier, nå er jeg veldig usikker og kunne trengt en kopp kaffe. Ja, eller en kerskenkorve. Korskenkerve. Hva drikker du når du trenger ting? En kaffe? Hvertfall ikke kerskenkorve. Hva faen er det? Meg og deg har aldri hatt liksom, en kveld. Nei. Vinkveld eller sånn. Nei. Jeg vet ikke hva du foretrekker. Er det en rødvin, en kvidvin, er det en øl? Og du spør en som har vært arbeidsmann siden 2001. Hva foretrekker du da? Er det kaskenkorva, eller er det rødvin, eller hvitvin? Eller? Er du arbeidsmann? Ja. Ja, herlighet, så fantastisk. Ja. Det har ikke du... Ja, nå begynner de båret her. Det er en eller annen jævla håndverker som går løs med sirkelser. Det er den proffeste podcasten her fra TV-en.
Ok, så gøy, du avholdsmann. Har du vondt i magen siden du sitter? Nei, jeg klør litt på strekkmerkene mine. Det er sånn cellulitter og åreknuter. Du har ikke cellulitter på magen? Jeg var jo faktisk og tok ny CT nå av tarmen. Den har jeg jo hatt store problemer med. Men nå har jeg begynt med sånn fasting. Jeg har sånn, ikke, har ikke noe... Du har begynt nå nylig, ser jeg. Ja, takk. Ikke det et kompliment? Men i alle fall, jeg gir tarmen hvile fra et visst klokkeslett på kvelden frem til et visst klokkeslett på dagen. Så enda ikke har jeg spist, liksom, men nå burde jeg ha spist litt. Jeg er solten, ja. Så det er sikkert derfor jeg tar meg på magen. Men vi tok kontrastveske intravenøst og gjorde sånn CT-undersøkelse. Da føler du skal pisse på deg. Alt blir varmt innvendig og sånn, ja. Så nå skal jeg snart få svar på det greiene der. Ok, spennende da. Jeg ser at du bryr deg så jævlig lite. Og det kunne ha såret meg. Her bretter jeg ut om at jeg faktisk har vært innlagt på sykehus og tatt set av tarmen. Det kan jeg dø av. Og så bryr du deg null. Mm. Sant? Ja. Du kan også være bevisst det. Ja, ja. Men jeg kommer ikke til å bli mutt og sur på grunn av det. Ok. Nei, for det blikket der var jo ikke mutt og sur til det hele tatt. Jeg ser at du ler og hører at du ler, men du mener det ikke. Jo, jeg mener alt. Ok. Er kanskje ikke noe dilemma. Det er fint å begynne en dilemma med det. Dette er kanskje ikke et dilemma, men... Oi, men dette er jo faktisk, vi var litt inne på det nå. Men jeg sliter med vonde tanker i forhold til det å bli eldre og dø. Ja. Så en podd om meningen med livet oppi alt det meningsløse. Ja. Oi. Jeg tenker episode 11, sesong 2. Tror du det? Kan handle om meningen med livet. En ja, hel episode. Galen? Skal vi det? Folk har jo diskutert dette i 2000 år. Skal vi finne ut av det? Nei, vi skal ikke nødvendigvis finne ut av det, men vi kan komme med våre betraktninger og tanker rundt det. Åh, kan Prodassen notere det? For det er faktisk verdt nesten en hel podd. Det er verdt to... Hele tredje sesong. Ja, meningen med livet. Meningen med livet. Okay. Nei, men det er utrolig interessant, for jeg som sagt... Og jeg vet ikke, det skjedde et eller annet når jeg bikket 60, med at nå er døden en realitet. Mm. Ja, du har jo nå jeg har tenkt mye på det. Mange færre år igjen enn du har levd. Det var du ganske flinke med å påpeke for meg sist, at jeg har færre år foran meg enn jeg har bak meg. Jo, men det er jo ikke greit. Ikke det jeg har tenkt å bli 120 år, men jeg har lyst til å bli nærmere 90. Ja, det kommer du til å bli. Ja. Og det kommer du til å bli fordi at du... Og da sier jeg nærmere 90 enn 15. Ja. Hvis du skjønner. Nei, da har jeg dotter for lenge siden. Jeg er dårlig på matte. Men det er et godt tema. Jeg er jo bare 43 snart. I juli, 11. juli, by the way. Ching, ching. Kanskje vi møtes. Ja, for du var jo veldig rause på min 60-årsdag, husker jeg. Gud, det var jo et gavetrøss. Jeg var ikke invitert heller. Men jeg gleder meg. Det var jo et gavetrøss. Jeg gleder meg til flor og fjerde. Flor og fjerde blir ingenting av det, kan jeg love deg. For min del? For alle sin del. Åja, avlyste du det? Ja. Hva er det for? Jo. Hæ? Jeg bare gjorde det. Ja, dette kan vi snakke om i den podden om meningen med livet. Ja, men da bør ikke de høre på. Åja, hvem? De på Flore og Fjær. Åja, var det noe? Var det dårlig kundeservice? Nei. Å nei, hva? Utmerket kundeservice. Åja, hva var det da? Nei, vi kan snakke om det i episode 12. 12. 12. 12. 12. 11 er opptatt med meningen med livet. Nå må Prodassen skrive 12, 60-årsdagen. Ok, nå kommer det et dilemma. Ja. Et skikkelig dilemma. Ja, så bra. Skåne små barn fra sanger med stygge ord. Nei. Tanker rundt dette, dere som har litt større barn. Ja, vi har jo det med å faktisk ganske like barn i alder. Ja. 10 og 16 blir mine nå. Ja. Og dine ble? 12 og 16. Ja. De er 12 og 16. Hun her har selv en på snart 5 og skjermer egentlig ikke så veldig mye, men tenker for eksempel sanger med jævlig og faen og slik. Du, stakker, vi banner jo mye i denne podden her. Det gjør vi. Men ikke, ingen femåring. Ikke la barnet høre på dette. Nei, ingen femåring. Men vet du hva, det er jo særlig blant afroamerikanske hiphop- og rapartister, så er det jo ganske mye ufint språk, vil jeg si. Ja. Og da er de nødt for å ha en klistrelapp på hvor det står parental guidance advice. Nå må de det, ikke før. Nei, men hvor tid skal den slå inn, liksom? Ja, hva graden er det, er det mens du hører på sangen, når du hører Fucking in the bitch and hoes and does. Fucking in the bitch and hoes and does. Den er bra, kan vi lage den? Men skal du da si til ungen at det, hvis du sier det Fucking in the bitch and hoes fucking the toes in the bitch and hoes, kan du si. Se det da. Men du må si det som en rapper. Fuck det.
Jeg bare gjør det til du gjør det. Tourette's. Ok, du lager. Kan du lage de trommelydene, så skal jeg lage fucking in the bitches toes hose. Men spørsmålet er, skal du da etter at denne afroamerikanske hiphop- og rapartisten har sagt fucking in the bitches toes and the hose cancerosis, skal du da si til ungen at oi, det skulle ikke du ha hørt, eller det må du aldri si? Nei. Eller skal du bare unngå å spille den platen med Hoppin' in the Bush and the Crescent Row? Hoppin' in the Bush? Du er ikke vet bra det. Vet du hva det betyr på? Hoppin' in the Bush? Hoppin' in the Bush, Crescent Row. Er det to vers? Oh, men to vers? Fucking in the Bush? Fucking in the house. Og nå kommer refrenget. Hoppin' in the skirl. Hoppin' in the skirl. Fucking Easter in the corner. Fucking Easter in the corner. Dragging it off. Putting it out. Oh, melting in your hands. Hoppin' in the bows and hoes. Det som er, for eksempel den der ho! den der candy shop. I'll melt in your mouth, baby, not in your hand. Han synger jo, 50 Cent synger et eller annet sånt. I'll melt in your hand, baby, not in your mouth. Eller omvendt. Det handler om at noen skal suge, sant? Og så skal han smelte, altså komme, enten i hånden eller i munnen. Okay. Og det er sånn, det er jo grovt. Men, ja, litt grovt. Men ungene skjønner det jo ikke. Nei, de skjønner altså, ikke det. Meg... Det husker jeg jo når Frank Zappa kom med Bobby Brown. Ja. Så farlig hey drøye. Lady, I'm Bobby Brown. Yes. Og det var drøyeste. Maybe Later I Rape Her og Shohei. Sant? Og det var spilt på radio i Norge. Det var ingen problem, for det var faen ingen som skjønte hva det gikk i det hele. Så jeg tenker jo at det er jo egentlig de tingene vi burde skåne dem fra. Men jeg vet ikke om de skjønner det. Men så er det disse banneord. Og, altså, jeg banner jo for ungen min. Fucking in the butchabo. Ja. Jeg håper noen lager en sang nå til oss. Men nå husker jeg ikke hva første rød. Vet du hva, vi skal lage en hiphop og rap video meg og deg. Meg og deg? Ja, og da skal vi hosen in the bosico. Yeah, toes in the flow. Vet du hva, det vil jeg. Og da har vi på oss da har vi på oss leopard ting. Du kan ha på den t-shirt da. Jeg kan ha på alt andre. Det er ikke en t-shirt, det er en topp. Ja, du kan ha på toppen. Og tightsen. Ja. I can see your bab in the tights. Yeah. Oh, bab in the tights. Fuck it. I can see it bab hanging loose in the tights. Can you... Men det kan ikke henge loose hvis den er nei. Tights. Jo. Tight, hang, jo tett. Maybe put yourself in the Easter chair. Nap it off. Alone. Napping off the Easter bunny. Alone in Huckstone. In a rockin' and a hose above. Alone in Huckstone. Vi skulle tatt set av tarmen, men nå jeg ser at det er så jævlig. I take a CT of the tarm in the rock barn. In the rock barn. Ja, dette er bra. Ok, svaret er nei. Ja. Vi skal ikke skåne. Hva var spørsmålet? What's a question, Bo? So, should we scone burn from stygge år? Biatch. Altså, jeg tenker nei. Det som også, jeg bare tenker på men det nå. Men hva var spørsmålet? Skåne barn nei. Fra sangene. Nei, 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 nei. Jeg tenkte jo, vi reagerte så veldig. Fy faen, vi skal lage verdens kuleste hiphop- og rapsang. Jeg elsker det. Ja, men, det skal handle om hoes og coes og napping og face the bunny. Det skal handle om hoes and toes in the coes. Ja. Kanskje det heter hoes and toes? It's so coes with the toes in the hoes. It's so coes when I have a hoes with the toes. Ja, nei, dette er bra. Denne skal vi lage. Men, kan jeg få lov å si dette? Plutselig ble jeg død med realitet. Ja, det var rett før du lo på deg et hjerteinfarkt. Rett før jeg lo på meg et fjerteinfarkt. I got the fart in the fart, I can't talk. Av og til så tenker jeg sånn, du er jo 60 år, men jeg sitter jo med en tenåring her. Ja, vi gjør det. Det er helt fantastisk. Du er så leken og fin. Jeg er leken. Kan jeg si et helt oppriktig kompliment til deg? Ja. Det liker jeg veldig godt med deg. Jeg holder på å si elsker, men jeg liker veldig godt med dette. Dette, når du blir sånn som dette, da...
Altså, det fryder seg i meg. Ja. Hår og strår og hver celler vibrerer. At du kan være så kule som 60-åring at du bare er der nede og tuller og tøyser deg ut. Jeg digger det, altså. Ok, takk. Vær så god. Men dette her med å skåne små barn for... Nei. Nei, men husker du den russebussen som var overalt i media for litt siden? Han er fremdeles det. Jo, jo, er han det? Jeg slutter å snakke om han. Å nei, nei, det begynte å snø, så da slutter de å skrive om det. Men, snows in the hose, alle, hose in the snow, du, alle foreldrene, rocking in the bow. Alle foreldrene var sånn. Alle foreldrene, å nei, det er noen som ble tatt bakfra på en buss. Som om det som aldri har skjedd før. Som en tegneserie, liksom. Ja. Og så det reagerer vi på, men egentlig så burde vi jo faktisk reagere på alt dette her som hun da adresserer, alle disse her stygge sangene, sant? Så hvis vi skal reagere på noe, så ja, da må vi jo gå til kjernen, og det er jo kanskje en jargong og måte å uttrykke seg på fra rappmiljøet som har utviklet seg, som kanskje fører til en russebuss med bakfra puling, jeg vet ikke. Nei. Men svaret er nei. Ja, og det gjelder også hvis neste spørsmål er, bør barn skånes for russebusser? Nei. Nei. Jeg hadde tenkt, jeg sa faktisk det at i media, når jeg ble intervjuet. Fy faen, vi skal lage en kule leopard hiphop og raps, sang meg og deg. Ja, ja, det du bare kan tenke seg på noe annet. Nei, nå bare tenker jeg på det. Hvor tid skal vi gjøre det da? Da er det helt innenfor å gå med den der jævla bøttehatten, for han Snoop Doggy Dogg, han gikk jo også alltid med sånn bøttehatt. Ja, ja, jeg er jo kule. Ja, du, ja. Se på meg da. Nå gjør jeg sånn rap-tegn. I'm sitting here with my fart in the heart. Fuck it. I'm a Leo in the cart. Hey! Første verset. Første verset, ja. West Coast. Og så, hvem skal man samarbeide med? Kriminell kunst liker jeg veldig godt. Hvem er de? Nei, det er jo Tore Pang og han andre. Ja, ja, men det kan vi, de kan vi sammenligne med. Ja, de har jo podd, og jeg vet at de hører på dette. Ja. Kan vi spørre dem nå om de kan kontakte oss? Det kan vi gjøre. Og så lager vi noe med dem. Ja. De lager, også, de lager Tore, biten. Nå skal du høre, Kenarve, vår produsent, er jo da et virkelig drivverk i Stavangers kulturliv med både musikk og produksjon av andre ting. 100% fort to music, fort music. 100% in the fort to music. To the fort and the fart in the music in the heart. Vi skal lage en hit. Vi skal lage mange hitter. Men det var alle dilemmaene. Det var ikke så mange, faktisk. Ja, var det alle? Ja, det var ikke flere. Vi kunne jo snakke lenge om den ene. Men, nei, det var jo den der med døden. Men det får vi ta en annen gang. Ja, det blir jo hele tre sesong, det. Ja, hele tre sesong. Men det er ikke noe mer dilemma. Det var lite, men sånn er det. Sånn er det. Mine folk, kanskje følere... det kan være en god ting med at folk ikke har så mange dilemmas. Ja, de går ikke rundt og sutrer seg helt. Nei. Liksom, åh, hva skal jeg gjøre med det? Hvorfor det skal være sånn? Jeg er ikke så smart da. Du er produsent, hvor lenge er det igjen? Og lukter det brent? Kjenner dere det? Det lukter litt brent her. Mm. Nei. Men vi pleier jo å få sånn 5 minutter. Det er sikkert minutter. Han der håndverkeren med... Og håndverkeren, ja. The hand worker in the second floor. Vi har kvarter igjen av denne episoden. Men la oss fortsette det med slapp da. Ja, hva det var nå igjen? Nei, før dilemmas. Jeg har jo slapp inn ganske tidlig til sendingen. Ja, jeg har jo faktisk synes at det har vært vanskelig å være fisende dame. Fordi at... La oss snakke litt om fis. Og damer. Og menn også. Ja. Og nå viste Prodassen noe, skal man bare si det først. Hun viste en skjerm, og der står der live show 12. juni. Det kan man bare si litt fort nå om. Ja. Hvis folk liker dette, kanskje har du dette løyet. Tror du vi kan ha premiere på rapplåten vår 12. juni? Det var det første tanken min. Gjorde du? Gjør en sånn knuckle-fist. Ja, vi er litt forsiktige da, for jeg har litt rundt i litt. Åh, som en ring! Ja, det er jo my killer corner. Killer diamond in the knuckle-fist, in the hose in the toes. Du... Det hadde vært kult. Kan vi legge en plan for dette? Prodassen må skrive, vi skal lage en rapplåt som den vi har premiere på 12. juni på Blyge Harry, når vi har premiere på Live Pod Live Show. In the house in the hose coast, suppose. Sitting here in the Blyge Harry foes on your hose. There's a lot of hose in the Blyge Harry hose. Nå ble jeg stresset for dette. Nå må vi jo gjøre det. Ja, vi må gjøre noe. Men du er en duer. Jeg er en duer. Ja. Det blir 12. juni. Jeg vet ikke hva det innebærer, men jeg sier ja. Ja, dette blir stebra. Gleder meg masse. Da kommer alt dette her jævelskapet som jeg holder på med. Live. Yes. Og right. Det... Right in your face. Men... Live in the base. And we don't think we're gonna record it. We don't know yet. No. Men det probably kan være not. At det blir... Probably not. Men folk kommer til å sitte med the mofile bone. Yeah, like, mofile bone. Vi må jobbe litt med engelsk nok. Yeah, no. Yes, no. I think it's gonna be this hoe.
Yeah, it's flow. Jeg tror det. Okay. Men det skal skje, og så har vi fått... Prøver du å si noe, Kenneve? Ja, jeg kjenner at vi må ha mikrofon her snart. Ja, du må ha mikrofon. Ja. Ja. Men nå skal han si noe. Billettene til liveshow. Ja, for der kommer det en... På vår Instagram-konto, vi har en egen... Som heter en... Up heter PCR. Med The Yummy Mummy and Senior Influencer. Gå inn på Instagram, finn den kontoen. Og så er det .no, selv om det er veldig internasjonalt. Det er ikke .no, det er jo på Instagram dette her. Det er jo at en opp heter PCR. Men, I don't know it's, if it's a no or no. Der kommer det å komme mer info om liveshowet, og billetter blir lagt ut der. Det er begrenset, for å si det mer. Det er sterkt begrenset. Her er det bare både plass til en. Kapasitetsmessig. Så det blir en jævlig dyre billett. Ja, det blir en jævlig dyre billett, men så skal det jo finansieres en musikkvideo og verdens kuleste hiphop og rap sang. Neida, det blir en veldig billig billett. Oi, nå går det faktisk ut forbi her i Blyge Harry, folk fra Forsvaret. Så du det? Så det. Hva er de var fra? Marin. Så fantastisk. Det kan du med en gang se. Ja, men når det står KNM Harald Hårfag, og de har et anker på her, men så skjønner du, åja, kanskje det er luftvåpen. Og så godt så du det, det så ikke jeg. Nei, jeg så, jeg så ikke KNM. Så har du litt med fargen på uniformen du gjør da. Det var det jeg trodde. Og hatten, eller? Det heter ikke hatt, det heter en beret. En beret, unnskyld. Jeg kjenner at dette her, jeg er jo faktisk sammen med en militærmann altså. Så jeg tror jo nå egentlig at jeg sårer han hver gang jeg tuller om det. Det kan veldig godt være at du gjør. Ja, det skal jeg aldri mer gjøre. Heldigvis, innimellom kommer det en god påske hvor du kan bare få pulled it back to business. I pull in the business and I'm back in the påske. Ok, det var det vi skulle fuck si Lisa Bunny, Henning. Men det stod en ting til på listet til Prodassen. Et eller annet med kommenter på podcasten sikkert. At folk må huske å like og følge podcasten, ja. Det, men det vet vi ikke hvor det er. Er det på Spotify? Eller er like det på... og følg podcasten vår. Den finner du på Spotify.no. Men nå, nei, ikke Spotify.no, bare på appen Spotify. Appen. Og på sikkert, og der du hører podcaster gratis. Det er ofte på radio. It's free. Smart man. It's free for me. Ok, men... Expensive for you. Da hørtes det ut som en avslutning, men det skulle jo ikke være en avslutning. Nei, men hadde du 10 minutter igjen, sa du? Det hadde jo ikke vært dilemma. Nei, men trenger det trenger jo ikke være dilemma. Men ok, vi kan sette opp et dilemma. Er det kulest med kapsen sånn? På snei? Sånn. Bag? Sånn. På andre snei? Eller sånn. Fremme. Du klær best fremme, for du har litt flade panne. Så da blir det liksom noe som bøyer seg fremover. Pluss du har litt flade. Meg og deg er jo litt samme. Vi er jo kalkuner begge to. Nei. Hvordan er kalkunen gjerne igjen? Jeg gjorde dette på showet. Nei, jeg gjorde sånn. Jeg har jo, kommer jo fra en slekt med kalkuner. Vi har kalkunhals alle. Og Martin påpekte det veldig fort. Uansett hva jeg veier, så har jeg en sånn hals som meg og deg har. Og det, har jeg kalkunhals? Ja, det har du. Men det er en del av vår anatomi. Og jeg driter i det. Det er bare fint. Jeg har pukkelrygg, jeg har kalkunhals. Life is good. I alle fall så kaller han meg min lille kalkun. Kan vi kose oss litt nå, lille kalkunen min? Ja. Og så lager han de lydene. Så sier han lille, lille kalkun også? Ja, det er koseligst. Skal vi kose oss nå med en dyre jævla satan svær kalkun? Det er ikke veldig koseligst. I'm fucking in turkey. Yeah. I'm taking the turkey and I'm fucking it hard. It's Easter. So det der det kommer fra det da når du skal fylle kalkunen med stuffing. Ja. I'm stuffing the turkey. Ja, ja. Down and dirty. Og så er det jo det. Turkey. På å videreføre det der med hormonspiral eller p-stav eller sånn. Skal du ha det i kalkunen også? Nei, for nå har jeg ingenting her. Jeg tok det ut for 2 år siden eller noe, så jeg er jo inn og ut av mensen, og jeg har ikke gjort det på 7 år, så det er helt fantastisk. Det kan man snakke om i en annen podd. Men trenger ikke, kjenner jeg. Jo, du som tror p-staven er oppe i røya, du trenger faktisk... Jeg sa jo ikke det. Jeg sa han var under huden. Du sier han er oppe på huden. Nei, du sa først han var oppe i røya, og så spurte jeg hvor tror du han egentlig er. Du skal jo ikke bruke det. Men hvorfor spør hun meg hvor jeg har min henne, om jeg er redd for å bli gravid etter 50? Jeg spurte ikke deg om hvor du har din. Å nei, det var sånn jeg oppfattet det. Ja, du bare med en gang, hun lurer på om jeg har pesta. Men i alle fall så må jo vi... Faen, så ekkelt! Nei, det var vennlig. Der kunne du ha bøyd deg vekk fra mikrofonen. Jeg gjorde ikke det. Det var slime.
Slime in the turkey neck. I alle fall, når vi har sex, I fill your slimy turkey neck with stuffing. Nå når jeg ikke går på prevensjon, hvis vi skal ha sex, så har vi jo gjerne kondom. Hvis vi skal ha sex, hvem refererer du til nå? Han er, som jeg er sammen med. Ja, bra, for liksom, ofte så snakker du om meg, da det meg og deg. Ja. Ja, men for å si det sånn, etter den slimen in the turkey, there's not gonna be any happy joint in the worky. I alle fall, så må vi ha kondom, og da pleier jeg å tulle med at han får kalkun i steget på seg. Om han bruker kondomer med smak? Nei, det skjønner jeg ingenting av. Ikke jeg heller. Det ikke sånn du tenker liksom, oh, jordbær. Ja, for hvem er det det skal være godt for? Kan du lage deg kondom som smakte pikk da? Ja, det, hva smaker det egentlig? Det smaker ikke noe det. Kommer helt an på hvor mye du har rengjort den. Jeg har aldri smakt pikksmak. Det har vært helt nøytralt hud. Det kan være at jeg sitter på hånden min her, så smaker det det samme. Faktisk, da er det god pikk. Hvis det ikke smaker noe. Det var ikke helt jeg ville. Nei, men det er du som gjør det. På vegne av meg selv, det norske podcast society in the Herkepøk og Rogaland fylkeskommune, unnskyld for at Veronica Simonet er det frittalende menneske som hun er. Noen ganger er det bra, som regel jævlig dårlig. Om du bare spilte den til meg, du var like delaktig her. Dette her er samtykke. Jeg har aldri smakt pikk, for å si det sånn. Nei, men du spurte jo hvorfor om han har. Du begynte jo med det smakgreiene. Ja, du sier dere bruker kondomer. Så sier jeg, ok, bruker dere kondomer med smak? Ja, og så sa jeg nei. Og så sier du nei, for hvorfor skal det smake jordbær? Og så sier jeg, ja, nei. Det var ikke smaksløker. Og så sa du, hvorfor kan vi ikke lage en med pikksmak? Vet du hva, dette var din grove. Det var ikke min grove. Så sa jeg, jeg prøvde å gjøre det fint. Og så prøvde å gjøre det fint med liksom, jeg har aldri smakt pikk. Ja, jeg kan bare smake. Det er jo kjempefin. Ja, det er jo kom an på hvor mye rengjort han er. Altså hvis jeg dypper køller i klorin. Ja, så blir han veldig etser. Ja, ja, det gjør han jo, kanskje kan, plumbo. Ja, da kan det ikke være du kan vise deg i shorts i det hele tatt lenger. Nei. Det er jo ikke sånn man henger ut forbi shortsen da, uansett. Det hadde ikke vært noe særlig. Nei, det hadde ikke vært noe særlig. Å, herregud, nei, ok. Nei, men nå føler jeg kanskje vi kan avslutte. Jeg har migrene, ja, men vi kan da konkludere med at jeg ikke bruker p-stav. Ja. Jeg vet ikke hvordan det smaker, hvordan p smaker. Og du er ikke lenger sure på meg. Nei, og at jeg har kalkunhals. Og du har tilgitt meg. At jeg har kalkunhals. Jeg også har det. Ja, og dermed er det greit at jeg også har det. Pluss at jeg klær kapsen best. Det er jo akkurat så folk har kviser. Så har de kalkunhals, har de, altså folk har jo ting. Vi har jo, og det der med tjukk og med tynne, vi trenger jo ikke å tenke at det er negativt. Tror du at jeg synes det er negativt med kalkunhals? Tror du jeg oppfatter det som negativt at du sier at jeg har kulturhals? Ja, det har jeg ikke tenkt på. Fordi nei, det har du ikke tenkt på. Jeg har tenkt at jeg ikke synes det er negativt, så det kommer fra et godt sted. Men du er jo kroppspositivt sånn positive. Ja. Jeg trenger ikke være det. Dette er løgnet for sånn som du ikke klarer å si kroppspositivist, så klarer ikke jeg å si det der våpenatelieret. Så det er litt løye. Vi er to av samme alen, bare vi er så forskjellige. Du har vært i tropp, jeg har vært i bassogruppa. Altså, vi er litt like. Jo, men dette er lov å si. Det var jo bare det at jeg ikke trodde på det du ble sur for. Gikk dere med uniform og kjøtthagler i denne basselgruppen? Vi hadde jo hatt en kjøtthagler inni oss, og vi hadde kommet ut av en uniform. Men ja, det er en slags uniform i basseltiden, og det er jo sledende joggedresser med knær. Altså, du sitter jo nede på gulvet hele veien. Og sånne amme-BH'er. Veldig mye av det. Veldig mye amme-BH'er. Og så sånne... Men om dere var sånn, så gikk rundt på kaféer og satt og slang ut egene. Aldri, for det er ikke plass lenger på kaféer til vognene, så du blir jo faen meg hunsa. Ja, det er jo diskriminering. Det er jo grunn til det. Ja, ja, jeg vil heller være hjemme, faktisk. Folk driver å ha ammene mødre. Helt, før vi slutter, kom jeg på et minne nå. Dette var gøy. Det er derfor jeg ikke vil endre fortiden, egentlig. For jeg liker alt som er i fortiden nå. Fordi at Per Inge Torkelsen, fantastiske fyr, han kom til meg når jeg satte amma på Sølberg en gang. Ja. Første ungen min. Og jeg husker at jeg var litt sånn løye at jeg skulle amma offentlig, sant? Og da jobbet jeg jo i TV Vest. Så satte jeg og amte den der ungen. Og jeg er store, så det gikk ikke... Den der ungen? Ja, men det gikk ikke an å skjule på en måte. Jeg synes en av random unge, du har grabt fattig og bare trødde i deg. Og så er det noen som... Suck on this, you baby ho! Noen som dresser seg til med liksom sånn kjall og sånn. Jeg hadde ikke gjort det, jeg bare satt der. Og så kom han bort og sa han, hei Veronica, dette var vakkert. Og så gikk han og bare drakk kaffen sin. Og jeg sa han, det var det. Han spurte ikke om å få litt kvitt i kaffen da. Å nei, han hadde fått det. Han hadde fått rett i øa.
Right in the O. Ok, Nå vil jeg avslutte denne podcasten med å si til folk at de må gå inn på Instagram. Ikke pek på meg. Og finne en oppoverpeking. Du er ikke Gud. Du sitter rett der. Det er peking. Oppover, ikke peking. Jeg sitter med fingeren oppover. I'm talking to the Lord Jesus, motherfucker. Det er faktisk ikke greit å si. Det er blasfemisk. Det er ikke greit å si. Det var blasfemisk. Si unnskyld for det også. Nei. Si unnskyld for det også. Det er jo en rapplåt. De sier jo sånne ting. Så da var det greit å si så det. Så vi kan si hoes and the toes, men vi kan ikke si Christ, motherfucker. Ja. Ok. Men det lærer vi oss når vi blir kanslert etter mandaglåten. Den får premiere 12. juni på Blyge Harry. Da skal vi ha liveshow, podcast. Gud, jeg gruer meg. Og vi må... Gud, I'm gruing me. Yeah, I'm doing it for the grue. Og så skal vi si... Hva skal vi kalle oss da? The Rap Duo. Nei, vi må kalle oss The Shit Fox. Nei, men vi jo... Tror jeg faktisk ikke er greit å si det. The fucking influencers. Yes. The cocks influencers. Nei, men vi må snart slutte. Nå kommer det ting. Jeg begynner å få vondt i skjeven nå. Gå inn på Instagram, følg oss. Så er du skjeven eller skjeven? En oppheter passiar heter det, og det er det jo til tider, virkelig. Ja. Takk for å følge så langt. Vi gleder oss. Husk å like og følge og gjøre alt. Og fortelle til vennene dine. Ja. Men bare positive ting. Hvis det er negative, så ryker du vekk. Og ta alt med klyp av salt. Vi elsker dere.